Hallo du der! Hjertelig velkommen til en ny video på kanalen. Vet du hva, jeg så trøtt. I dag det liksom, det ikke noe fint vær ute. Det overskyet, det liksom første overskyet dagen på dritlenge. Så det sikkert derfor jeg liksom ekstra trøtt i dag. Men blåse det! I dag skal jeg lage matretter fra fire videoer jeg har sett på TikTok. Jeg fikk faktisk det spørsmålet på Snap, var det vel, om jeg ikke kunne lage en video der jeg testet ut TikTok-mat på ekte. For å se om det liksom var like digg. Og jeg er kjempesulten. Dette er faktisk frokosten min, så jeg tenkte jeg skulle starte med den mest populære videoen som jeg har sett, i hvert fall surre rundt i denne review-pagen, og det er selvfølgelig den godeste omelett-videoen. Der de lager omelett, tar to brødskiver oppi, eller de fleste bruker loff, jeg skal ikke bruke loff, jeg skal bruke noe som heter åkerbrød. This one, så blir det rett og slett, som du ser på videoen her, en omelett, to brødskiver clash. En litt merkelig måte å gjøre det på, egentlig, synes jeg. Men la oss prøve. Så det første vi vil gjøre er å ha to brødskiver, først og fremst. I den videoen jeg har funnet, så står det ikke mange egg hun bruker, men jeg tipper det er sånn 2-3 egg. Knekk. Knekk. Vi tar faktisk 3 egg for å være sikker. Bittelitt. Litt pepper. Og litt salt. De fleste klasjer på masse smør, det gidder ikke jeg. Den begynner å bli varm, så da heller jeg. Og så gjør hun følgende. Hun dupper brødskiva sånn, og så snur jeg brødskiva sånn. Så gjør jeg det med den andre brødskiva også. Let's go, se om det her funker. Vi skal prøve. Vi gjør sånn her, jeg tror hun gjør sånn her, bare viser ikke videoen. Og så... Oi, hva? Hva er det? Du kan ikke gjøre sånn. Gjør jeg sånn? Hva skjedde med greia mye? Jeg pakket jo en hel brødskiva med. Har jeg nå laget en ny TikTok-trend, eller? Da du pakker inn brødskiva din, Mege. Jeg trodde det kanskje var andre vei. La oss teste andre vei. Det er vel egentlig sånn her hun gjør det. Er det ikke det? Sånn er det. Vi snudde hele. Jeg vet ikke hva hun gjør. Det ser ut som hun snur det, men du får ikke sett det på videoen. For du ser brødskiva synlig. Og så sørger jeg for at brødskiva får litt farve, så la oss sørge for at brødskiva får litt farve. Så når den ligger litt og koser seg, jeg synes den begynner å få fin brunfarge. Jeg synes den begynner å ligne på hennes, men vi kan konkludere med at hun bruker mest sannsynlig bare 2 egg, og ikke 3. For å si det sånn. Jeg er veldig fornøyd med forsøket mitt, ja. Den var fin. Let's dig in. Er det ikke det hun sier, eller vi sier? Det ser ikke så bra ut innvendig. Det er bare brødskiva min som er skjev, fordi jeg ikke klarer å kjøre brød. Dette kan jeg leve med, ass. Dette var sjukt digg. Hittil så liker jeg disse TikTok-videoene, for det smaker jo egentlig bare brødskiva med egg. Men det ga liksom brødskiva en litt sånn smoothere konsistens, den ble liksom litt mykere. Så dette likte jeg absolutt. La oss gå videre til neste hack. Neste hack er denne videoen her. Der hun slicer eller kutter druer, og så tilsetter jeg lime juice over, og sier at det skal smake som en sour patch, eller hvordan du uttaler det. Jeg vet ikke om man kaller det sour patch. Og det kan være en healthy snacks da, for dere som er litt sånn ekstra søtsugende og har lyst til å liksom ikke spise så mye godis. Jeg har ikke smakt de der patch-greiene, så det ble jo litt dumt da, men jeg fant kun disse grønne druene her, og de var så små, synes jeg. Da skylte jeg disse 4 druene her, og så bare slicer jeg de over sånn her. Da har vi druene våre her. Men jeg har lime juice på sånn her, som jeg kjøpte da jeg lagde de sommerrullene, tror jeg det var. Jeg husker ikke hva jeg brukte det til. Jeg brukte det til at jeg lagde det i hvert fall. Og da vil jeg heller bruke det her til å helle på dem, enn å kjøpe en ny lime. Men den har veldig stor åpning, sånn at jeg får si. Ja, nå ble det en del over alle, men det går fint. Lime og druer. La oss smake om det her da smaker som sånn surt godteri da. Det var i hvert fall surt nok. Åh. Men det var en veldig god smak på det. Det var faktisk veldig godt sammen, jeg. Det er definitivt noe jeg kommer til å lage igjen, altså. Jeg er ikke så veldig glad i lime selv, men det funket faktisk veldig bra. Denne var absolutt godkjent ennå. Ok, neste video vi har på programmet er en video som egentlig er ganske kjent ennå. Den går veldig mye igjen i For You. I hvert fall flere som lager den, og flere som tester den. Det er da en sånn Oreo brownies-lignende greier i mikroovnen. Vi trenger en kopp, vi trenger melk, og vi trenger selvfølgelig Oreo. Så la oss prøve å lage den. Det første hun dama gjør er at hun putter hele 7 stykker i koppen sin. 4, 6, 7 stykker. Hun heller litt melk i, sier hun, men ikke så veldig mye. Sånn, kanskje. Så har hun en gaffel, og så skviser hun det til det blir sånn deigaktig. Det ser egentlig litt ut som min deig er litt mer løsere enn hennes.
Men det går nok fint. Jeg putter nå i mikroovnen i cirka ett minutt. Etter ett minutt i mikroovnen så ser den cirka slik ut. La oss nå smake på den Oreo-kaken, om den er så god som alle sidene er. Den var jo grei. Hvis du tar en liten isklump oppå, eller ikke isbit, men is liksom, vaniljeis eller noe sånt, så smaker det sikkert mye bedre, men jeg synes personlig at det var lite smak i den. Så det er faktisk min personlige mening at å dyppe Oreo i melk er mye bedre enn det greiene er. Men nå så kommer vi til fjerde foodhack som jeg så, og da var det en kar som hadde kjeks, der han skraper ut det hvite som er mellom kjeksen, og putter en marshmallows i, og tar det i mikroovnen. Så let's do it, la oss prøve det. Vi skal faktisk prøve med Oreo-kjeks, for det ga vi ikke kjøpe en ny kjeks bare for å teste med en annen type kjeks. Da har vi tallerken med en Oreo på. Klarer vi å åpne den uten å knuse den? Det klarte vi ikke. Men det går fint, vi kan fortsatt bruke det. Nei. Ok, hele greia ble ødelagt. Vi prøver på nytt. Må jo være en lett måte å få åpne en Oreo på uten å ødelegge den. Ikke det, nei. Jeg ser at den er knekt der. Den er også knekt. Er alle knekt? Alle er faktisk knekt, virker det som, fra før av. Da blir det jo litt vanskeligere. Når alle er knekt fra før av i posen. Prøve forsiktig å bare skrape av det hvite, så vi ikke knekker den andre delen, da. Det må da knakke den andre delen. Men vi bruker de for det. Det her klarer vi. Så har vi marshmallows her, der vi tar en marshmallow, legger den sånn. Så skal den her liksom klare å være oppå da, når den er knekt, det er jo ikke helt, det er ikke bare. Kanskje vi gjør sånn, vi klarer det her. Nå legger vi den i mikroovnen, jeg ser ikke hvor lenge han har den i mikroovnen. Ok, marshmallowsen bare blåste seg opp. Den ble så svær ballong inni der, du skulle sett det selv. Men der er den jo litt sånn squishy, se her. Der er den squishy, vet. Skal vi se nå, marshmallowsis. Det ser jo spesielt ut. Veldig sånn. Oh my god. Ja, det var sykt, sykt søtt, altså. Da var yngre, så synes jeg marshmallows var helt nydelig å grille. Nå sitter jeg bare fast i marshmallowsen. Nei, det her var bare kaos. Veldig glad i marshmallows, så kan jeg forstå at du kanskje synes det er godt. For da får du liksom det søte. Den søte marshmallowsen, og jeg er helt klissete, samtidig som du får en kjeks over igjen. Men, altså, det funker. Jeg kan spise det, men det blir liksom veldig, veldig søtt for meg, og veldig klissete. Så, nei. Siste mathack som jeg så jeg gjorde, var at hun hadde cola fra McDonald's, og is fra McDonald's, der hun bare putta isen ned i. Så jeg tenkte jeg skulle prøve det samme, men jeg har hverken cola fra McDonald's eller is fra McDonald's. Jeg skal prøve med cola zero og vaniljeis fra frysa. Så la oss se om det er godt med litt is i brusen. Det tviler jeg på, men får se. Så da tar vi litt cola zero. Jeg gidder ikke ta overdrevet mye tilfelle smaker vondt, så blir sløsingen veldig mye drekk og sånt. Det er ikke vits. Og så har vi is her. Oi, den har sikkert ligget i frysa lenge, for det var mye sånn is på den. Her har vi is, her har vi brus. Oi. Klumpen oppi der. Hun blandet det litt rundt, hun der dama som... Oh, Jesus. Det så skikkelig næst ut. Oh. Men hun blandet det i hvert fall rundt den der iskremmen sin. Sjekk, la meg smake det. Det var rart. Fryktelig rart. Kanskje McDonald's-versjonen er mye bedre enn det greiene her. Det her smakte fryktelig rart. Dere som ikke har sett videoen tidligere, så har jeg faktisk prøvd å lage TikTok-kaffen. Den her minte meg litt om TikTok-kaffen, det er derfor jeg nevner det. Så hvis det er ønskelig å se den, så kommer det et sånn lite merke opp i hjørnet, så det er bare å trekke seg inn der og se på TikTok-kaffen. Og se hvordan min ble, for jeg lagde min egen versjon også, samtidig som jeg prøvde å lage originalen. Eller den vanlige. Så derfor lager jeg ikke TikTok-kaffen i den videoen her. Den her? Nei, jeg kommer ikke til å kjøpe sånn, men jeg kommer heller ikke til å drikke det. Det ser skikkelig nasty ut. Ok, folkens, det her var TikTok-videoen for i dag. Jeg håper dere likte den, og hvis dere likte den, så setter jeg veldig stor pris på om du velger å like. Det nevnte jeg forslaget i starten. Men gjerne kommer forslaget til andre videoer dere vil ha, eller se. Og så sier jeg bare tusen hjertelig takk hvis du har sett hele videoen. Og hvis du har sett hele videoen, tenker jeg at du kan slenge igjen med bare et rent smilefjes. Ok, folkens, ha det godt!